Norge pluss ski gull, ja. Sannhetsord. Men vi har ikke vunnet gull I denne stafetten enda. Som faller på Gunnar! Gunnar, da! Alexander Savjanov hadde vel ikke ventet at han skulle komme først ut. I et plass på skulder til Oppar Brå, kjør I vei. Oppar, Paul, kjør I vei. Der du I gang. Få farta nå. 8,9 sekunder var differensen, og Paul Gunnar faller I vekslingsområdet. Se på Oppar, se på Oppar. Nå kommer Oppar. Oi, der kommer han. Og må han ikke snakke, så faller russeren. Kan det være protest? La mannen få en stav, da. Brå brakk staven også. Nei, men la han få en annen stav da, mann. La han få en stav. Hvilken dramatikk inne på området her. Russeren kommer igjen. Du kan ikke tape det nå. Ja, ikke si det da, for nå går han ut. Ja! Russeren går ut. Det blir fotofinish igjen. Ja, helt på valg. Var russeren foran? Klart han det. Flere timer I spenning følger. Målfoto viser dødt løp, og både Norge og Sovjet får gullmedalje for denne forrykende stafetten. Ja, da det snart bare noen hundre meter igjen til mål. Nå kommer de inn på selve skistadion. Her. Og nå må det skje ting. Nå må det skje ting. Vi kan se dem, og dere kan se dem. Se på Oddvar! Se på Oddvar! Nå kommer Oddvar! Oi! Der kommer han! Og må han ikke snakke at han faller russeren! Kan det være protest? Kan det være protest? Brå miste brakk staven! Brå brakk staven også! Nei, men la han få en annen stav da! La han få en stav! Hvilken dramatikk inne på området her! Og russeren kommer igjen! Oi, du verden! Mer går det ikke an å få ut av en skistafett! Så synd, han var jo ferdig med å ta knekken på russeren, men han stadig foran. Han var innersporet nå I denne svingen oppe her på toppen. Om ett minutt, og snabbe ett minutt, så får vi vite hvem som verdensmester I stafett. Det Norge, sier Gjermund. Det det mest spennende. Dette det mest spennende jeg har opplevd I mitt liv, altså. Men Gjermund, tror du at russerne kan protestere på den passeringen? Nei, jeg tror ikke, for det var tydeligvis at Russen var veldig bred med stavene sine der. Han Oppar gikk jo I sporet ved siden av. Det får vi komme tilbake til, for nå klarer du det. Olav Høie og sjefen for teknisk komité langrenn. Det store, store kongbrølet som under de største hoppdager vi har hatt. Oppar Brå tar teten. Brakken stad kom tilbake, fikk heldigvis en ny. Takk til den mannen. Han tror jeg skal få 10 kroner av meg. Og dette kan da ikke Oddvar tape, kan han det? Nei, det kan du ikke tape, Oddvar. Du kan ikke tape det nå. Ja, ikke si det da, for nå russeren ut. Ja! Russeren går ut. Det blir fotofinish igjen. Ja, helt på valg. Var russeren foran? Klart han det. Oi, oi, oi. Jeg tror Sandi Russeren var akkurat den millimeteren foran deg. Og nå må det skje ting. Nå må det skje ting. Vi kan se dem, og dere kan se dem. Se på Oddvar. Se på Oddvar. Nå kommer Oddvar. Oi. Der kommer han. Og nå er det ikke snakket som faller russeren. Kan det være protest? Kan det være protest? Brå miste brakk staven. Brå brakk staven også. Nei, men la han få en annen stav da, mann. La han få en stav. Hvilken dramatikk inne på området her. Og russeren kommer igjen. Og dette kan da ikke Oddvar tape. Kan han det? Nei, det kan du ikke tape, Oddvar. Du kan ikke tape det nå. Ja, ikke si det da, for nå russeren ut. Ja! Russeren går ut. Det blir fotofinish igjen. Ja, helt på valg. Var russeren foran? Klart han det. Oi, oi, oi. Jeg tror sannelig russeren var akkurat den millimeteren foran, jeg.